herre over dødens makt. Evig skal jeg sier at en leir er for alle sammen, fra den yngste og til den som er godt voksen, så den yngste kan få del i den voksnes mangfoldige erfaringer og kunnskap. Vi skal bygge en fin sånn her dominovekke, og alt sammen skal passe på ett dyrt. Og jeg, lille pingle, sprang til mamma. Big jump, hoppa. Daniel hoppa kjempelangt vei. Og nå spiller vi spel. Det er god stemning med spel. Ellers så kan vi si at vi samles og tilber Jesus, og det er god stemning. Mafia og påskelær, det er tingen for deg også.